Jeg solgte Supraen min i fjor, og på vei hjem fra det salget så sendte en kompis av meg melding om at han skulle selge den bilen her. Og så kjøpte jeg vel egentlig bilen på vei hjem fra det salget. Mitt navn er Ole Martin Dragnes. Jeg er 25 år gammel, kommer fra Årnes. Og jeg har den Nissan her, en 1999-modell, som jeg kjøpte i fjor. Jeg kjøpte bilen, den var helt original når jeg kjøpte den, rød. Og så har jeg pusset den opp, helt ifra bånd. Så karosseriet og alt har vært helt renskap for skruer, ledninger, alt sammen. Og så har det blitt pull-lakkert understell, samlåst, lakkert under, inni overalt. Ja, og da har det endt opp med det du ser her. I hovedsak så var det egentlig lakkering som bilen trengte, da, for den var veldig stygg i lakken, men bilen har gått 70 000 originale kilometer, og han var direkte import, da, så han var liksom ikke noe rusten eller noe sånt. Men jeg har litt sånn OCD da, når det kommer til biler, og jeg vil gjerne at ting skal være på stell, da. Så derfor så endte det med at jeg bare reiv. Det begynte egentlig med at jeg skulle sette et Rocket Bunny kit på den og lakkere den bare, og så tok det vel, det ene tok det andre, og så ja, tok det litt av. Nei, det begynte med at jeg hang på Rocket Bunny kittet, og så prøvde jeg liksom å se for meg hvordan det kunne bli, da. Men så synes jeg liksom at det ble litt mye, kanskje. Og så er jeg jo utdannet platearbeider, så det begynte med at jeg prøvde å lage stålskjermer selv, da. Så synes jeg egentlig at det ble jævla kult. Så da tok jeg den helt ut på alle 4 hjørner, og så endte det vel med at jeg bare tok den i bakstilling og forstilling og alt, og sendte det til samblåsing og pull-lakkering. Det er for det meste originalarmer og sånn. Det er polyforinger i alt. Alt av skruer er gullgalvanisert. Det sitter KV V3 coilovere og en OS Geeken Superlock diff, som er nytt nå i vinter. I fjor så kjørte jeg på Sveisa, men det fant jeg ut at det var ikke noe suksess på veien. Så da ordnet Lars Harlem, som driver til ute i Rakkestad, en sånn OS Geeken diff. Så jeg har prøvd et par turer nå, og det er natt og dag. Girkasse og motor er foreløpig veldig originalt. Jeg har planer om å bygge nå til vinteren. Nå har jeg på en måte tatt unna alt det andre, så da kan jeg begynne å fokusere på det. Men girkasse er også originalt. Men på sikt så vil det nok bli enten en sånn DCT-kasse fra M4, M3 med paddles på rattet og ja, forhåpentligvis. Altså, jeg har alltid likt på en måte fronten til S15 da. Den er veldig aggressiv og ser veldig bra ut. Samme med rumpa på bilen også egentlig, synes jeg er kul. Kontra S14. Jeg har hatt en S13 tidligere, som har vippelykter og den biten der liksom. Men jeg synes det her er mye kulere.